Har du eller noen I din familie en 16p11.2-delesjon, eller jobber du med noen med denne diagnosen? Eller har du kanskje aldri hørt dette navnet før? Mitt navn Ingunn Juel Fagermoen, og jeg vernepleier her på Frambu. En av de diagnosegruppene jeg jobber mest med svært sjeldne kromosomavvik. 16p11.2-delesjon en av de mest vanlige strukturelle kromosomavvikene som oppstår. Enkelt forklart så betyr det at mennesker med denne diagnosen mangler en liten bit av sitt ene kromosom 16. Og de vil derfor kun ha en kopi av de genene som skulle vært der den lille biten borte. Ved en klassisk 16p11.2-delesjon så en kopi av omtrent 25 gener borte. Og hvis jeg sier at I hver eneste cell I kroppen vår så har vi kanskje 22 000 gener, skulle det da ha så mye å si? Dette spennende og komplisert. Personer som har fått denne diagnosen har ofte ulike utfordringer. Foreldre vi kjenner til barn med denne delesjonen sier at barna deres blir veldig fort slitne, at mange har utfordringer med ernæring og vekt, at de har en forsinket språkutvikling, og at de har utfordringer sosialt, motorisk og kognitivt. Noen personer med 16p11.2-delesjoner har en mild utviklingshemming, mens andre har moderat grad, mens andre igjen har ingen utviklingshemming. Når jeg I tillegg forteller deg at bare 60% av personene som har denne diagnosen viser noen tegn eller symptomer, så jeg sikker på at du har lyst til å lære mer. I uke 41, fra 9. til 12. oktober, arrangerer vi for første gang et eget brukerkurs for denne diagnosen. Onsdagen I denne uka, 11. oktober, arrangerer vi også et fagkurs for fagpersoner og tjenestytere til barn, ungdom og voksne med 16p11.2-delesjoner. Denne kursdagen vil vi sette fokus på genetiske, helsemessige, sosiale og kognitive aspekter ved diagnosen. Så da håper jeg du vil søke dette kurset. Velkommen til Frambu!